Da skal vi vise litt varianter på bakt potet. Bakt potet har vel sikkert mange av dere et forhold til, det er jeg sikker på. Den mest vanlige typen bakt potet, det er jo den man får hjemme hos mamma på lørdagskveldene sammen med biff eller hva det skulle være. Den viser vi på den typen her, at enten så kan man bake den i folie, som er fy-fy, det kommer jeg tilbake til, eller man kan bake det på salt, som er den beste måten. Grunnen til at man ikke bør bake en potet i folie, det er fordi da blir den ikke bakt, da blir den kokt, for da stenger man inne all fuktigheten. Så når poteten blir varm, slipper den fuktighet, som igjen da går tilbake i skallet, som gjør at poteten heller blir kokt enn at han blir bakt slik vi ønsker. Så det vi gjør når vi baker potet, vi bruker en kniv eller en gaffel eventuelt og stikker masse hull i poteten på både overside og underside. Bakt potet, det kommer jo i mange forskjellige fasonger og typer, men for eksempel en av typene man bruker til bakt potet er typen som heter King Charles. De er store som regel, de fleste, og de krever sin tid i ovnen. Når vi skal saltbake det på den måten her, så legger vi det kun på salt. Man kan også dekke hele poteten med salt, men da har det en tendens til at det kan bli litt mye saltsmak. Så vi legger den godt opp sånn, støtter den litt godt opp under sidene, og så skal vi bake den i ovn på 180 grader i cirka en time. Dette her varierer jo litt i forhold til hvor stor poteten er, så det kan være en fordel å begynne på 45 minutter, og så kjenner man på den etter 45 minutter, og trenger en lengre tid, så ta 10 minutter ekstra om gangen. Da skal vi bake. Da står den bakte poteten inn i ovnen, og mens den står og koser seg der, så tenkte jeg vi skal vise en annen metode. Det er hasselbakkpotet. Det er en svensk potet faktisk, eller den stammer fra Sverige for lang tid tilbake. Det vi gjør da, da tar vi en skrelt potet som egner seg til baking. Som vi ser Alex gjør her nå, så har han lagd masse riller i poteten, litt over halvveis igjennom. Slik at man får de, ser nesten ut som en liten kortstokk. Så skal den også bakes på salt, og så skal man ha smør på. Her er det viktig at man legger smør slik at det enkelt går igjennom alle disse veggene, for at det skal bli det resultatet vi ønsker. Så går den også i ovnen, sammen med den andre bakte poteten. Da var hasselbakkpoteten ferdig. Denne her har vi da bakt i ovnen på 180 grader i ca. 40 minutter. Den krever såpass lang tid siden den er helt rå. Som man ser her så har jo rillene skilt seg litt fra hverandre, og de har tatt seg all den gode smørsmaken. Skulle man hatt på ost her, så hadde man hatt på osten de siste 5 minuttene av steketiden. Og ikke fra begynnelsen, for hadde man gjort det fra begynnelsen, så hadde du endt opp med en svart skorpe med ost, som ikke er veldig godt. Så der var det. Hasselbakkpotet. Da var det gått en time, og nå er poteten ferdig. Som dere ser, så nå har jeg avkjørt den litt også, så den er ikke så varm. Som dere ser så har den blitt helt brun utenpå, og han er godt bakt, han er ferdig. Nå kan den serveres slik som dette her, med at man lager et kryss, presser den opp og har smør i. Det er jo den tradisjonelle bakte poteten. Eller vi kan lage litt varianter. Det finnes forskjellige varianter av bakt potet. Vi skal vise en, men jeg skal fortelle om tre. Det vi skal vise nå, det er en type som heter surprise potet. Ganske artig navn, for da kan man på mange måter gjøre litt hva man vil. Det man kan gjøre, hvis poteten er stor som i dette tilfellet, så kan det bli veldig stort å servere en hel potet. Så da tar vi og deler den i to. Så skraper vi ut alt innholdet. Og så skal vi da lage en potetpuré av dette her. Ved at vi vender inn smør, fløte, og salt og pepper. Så det blir en skikkelig god kremete potetmos. Så skal vi da fylle den tilbake i poteten, og så baker vi den ekstra, slik at potetpuréen blir varm og får en litt crispy hinne.
Andre eksempler på fylte poteter jo noe som heter sanderpotet. På norsk jo det askepotet. Det prinsippet det samme. Man tar poteten, knuser den, så tilfører man skinke og purre og smør, salt og pepper, og sprøyter det tilbake. Har på tuppen av poteten igjen, så det blir et lokk, og så baker den i ovnen. Siste varianten som vi kan nevne noe som heter mekærpotet. Akkurat samme fremgangsmåte, men at man lager en tykk potetpuré med smør i panna først, sånn at den setter seg skikkelig. Og så har man tilbake i, og så baker i ovnen. Det som viktig å tenke på her, at man ikke bruker for mye fløte. Gjør man det, så vil den slippe mye væske når den bakes, så pass på at den fast nok og smakt godt til. Da har man da poteten her, og så fyller man den med massen. Så skal den tilbake inn i ovnen. Da har poteten stått i ovnen på 160 grader i cirka 15 minutter. I og med at massen var litt varm fra før, så tar det ikke så lang tid i ovnen. Surprise potet.